Her har vi forlånt en bobil før vi setter takplatene på. Den hymer fra Haugaland Caravan. Det er jo god plass. Det er jo 380 brett. Så det var ingen problem med å lukke opp døra. Det skal være glassvinduer på denne siden. Bobil.no, ja. Og garasjen kommer fra ved. Vi har jo støpt i siden her, sånn at det ikke skal bli tatt av vinden. Vi har lagt oss på en standard høyde på 3,48 innvendig. Det tror jeg skal... Her ligger takplater og vinduer. Ta med neste uke.